Det verste var at jeg dabba faktisk introen. Hæ? Jeg dabba faktisk introen. Oi, oi, oi. Men det ble ikke mer da, men ja. Hallo alle sammen, og velkommen til runde 4 av drafthjulet. I dag så har vi med oss selveste. Go ahead, kjør på. Strike back, yes. Strike back. Strike back 13. Hæ? Hæ? Hæ, nei, oi. Nei. Minus 13. Oi, ups. Åh, oh, shit. Ups, unnskyld. Det var litt pinlig. Ja, Hei, Stian. Hallo, hallo. Går det bra? Det går veldig bra, det går veldig bra. Deg da. Er du klar for å ta 0 poeng i dag? Jeg er klar for å se at du får en sånn 160 draft, og at jeg kommer til å få 5 poeng. I draften. Ok, du går for en god draft, altså. Ja. Ja, ja. Det er sånn det skal låte, vet du. Nei, i dag så kjører vi på som vanlig. Dere kan reglene. Hvis dere ikke kan reglene, så gå og sjekk ut runde 1. Eller drafthjuleforklaringsregler video. Men da bare tar vi rett og slett og spinner hjulet. Og i dag så har vi som alltid 25% sjanse for å få gjestens valg. Og hva er gjestens valg, Stian? Ok, gjesten bestemmer i dag. Det er at hvis det kommer spillere utenfor topp 4-ligaen, så må du ta han nå. Så liksom, hvis du får en spiller fra... Hvis du får en spiller som ikke er fra BPL, Liga BBA, Bundesliga eller Frankrike, så må du ta han. Ok, jeg bare sier at hvis jeg får den, så kommer jeg til å grine. Bare sånn, ja, legit, bare break down in tears. Jeg skjønner det. Ok, vi kjører på. Trykker der, og det blir... Ja, ah, jeg tror jeg griner uansett, ja. Jeg må tenke... Reserver. 7 spesialkort. Å, ja. Den er ganske fin, den er fin. No! Ja, kjør på. Ok. Hvilken formasjon kan jeg ikke ta? Du kan ikke ta nummer 2. Det er gullformasjonen fra runde 1. 3-4-1-2. Wow. Jeg tror jeg tar 4-4-2 kontrollert, altså jeg... Nei, okay. I fancy jeg 4-4-2. Nummer 5. Hva skjer? Jeg skjønner seriøst ingenting nå. Jeg hører bare han går vekk fra stolen eller et eller annet, og så... Jeg blir litt lei meg. Å, oh, gud. Altså, hvordan klarer du å velge Team of the Year Messi? Nydelig. Men jeg tror jeg kjører på med Team of the Season Modric, ja. Ja, det er greit. Selv om Ronaldo var der. Ok. Så bare... På høyre mitt. Nummer 2. Det er mest logisk å ta Turan her. Nå er en spesialkort, og Douglas Costa er dritgod, så da bare... Ok, da skal jeg treffe han, Nummer... Fire. Jeg tror det må bli Benzema, altså. Sorry. Åh, fy f... Nei. Oi! Nummer... Hva vil du si? Nummer 1. Jeg tror jeg tar Suarez, inform Suarez. 2. Ok, ikke Guardado. Samme... inform Guardado, though. Det er et IMF-match Alonso her, men jeg prøver meg med STM Alaba. Der er gutten sin! Bare at jeg bør kanskje ikke velge han, hvis jeg får... Ja, kjør. 5. Team of Season, though. Jeg har så lyst på Team of Season Smoldini. Baran blir det da. Man of the match, Baran. 2. 2. Jeg liker 2. Ja, du liker 2? Ikke 0-2, ikke 2-åringer, men 2. jeg lever litt farlig, men... God spiller, eventuelt styr... Åh, fy... Nei, ja! Nei, ok. 5. Stian! Hva er du? Yes! Det får bli 93 Neymar. Ja. Ok, ja, hva fanken var det for noen valg du? 99 Ronaldo, 93 Neymar. Ja, men kom igjen da! Det er 99 Ronaldo! Fy... 4? Tusen takk. Da blir det i hvert fall Team of the Year Ronaldo-plaget. Kvakk. Ah! Ok. 5. 5? Mhm.
Ikke inform Jonas igjen. Du liker ikke han, altså. Nei. Selv om jeg ikke er noen Liverpool-fan, så... I must match Torres. Get in. Åh, men det kortet er nydelig. Det ja, er nydelig. Nettopp. To. Da kan jeg ikke velge Oblak. Det var første valget mitt. Team of season Oblak. Jeg tror jeg tar Royce. Så prøver jeg å få inn han inform Royce et eller annet sted. Siste... Da kan du få nummer 4. Nå sier du kan, at jeg kan få nummer 4. Nei, du kan ikke få, ikke. Nei, nei. Nå er feil må du konsentrere deg, Stian. Jeg kjører på med Bernat, og så tar ja, du manageren, og så ser vi hva vi får. Det her okay. er så cheeky. Altså, jeg, dere vet. Ok. Bare kjør på. Er det en cheeky Mourinho? Nei, nei. Det er mer cheeky enn det. Nummer 1. Takk. Jeg vil ikke ha Van Gaal, uansett. Ok. Jeg tar Wenger, jeg. Ok, 86 pluss 92 gir da 1,78 at the moment. Jeg fikser og trikser litt med laget, sånn at det blir bedre, ikke sant? Og så bare imens, bare gå og sjekk ut Stian sin kanal. Den ligger i beskrivelsen, så sjekker du ut hans video. Gå og sjekk ut hans video, så får du vite hvem av oss som vinner duellen til slutt, ikke sant? Og så... Yes. Ja, den ligger nede i beskrivelsen, så må du subbe til alle, og så videre. Men, som sagt, jeg skal fikse og mikse litt med laget her. Sånn, da er vi tilbake, og dette er laget jeg kom opp med til slutt. Jeg vil egentlig si at jeg er veldig fornøyd. Det er et 87-rated draft med da 96 i kjemi, som gir da 1,83, som da gir 3 poeng. Så lenge jeg er innenfor den treeren, så er jeg veldig fornøyd. Det er selvfølgelig noen store navn her. Ronaldo, Modric, Suarez, og så er det litt sånn, vi har Bernat, vi har Ochoa, og så greier jeg da, som dere ser, jeg har 7 spillere på laget, og 2 på benken, og jeg kan ha maks 7 spesialkort ute samtidig. Så for eksempel, jeg kan ikke ta Douglas Costa og sette inn på Neymar, hvis dere skjønner. Så sånn gjør vi det, jeg har hørt med de andre også, sånn er reglene. Men jeg tror vi bare setter i gang med kampene med en gang, så bare kjører vi. Det er mye bra her. Det er fryktelig mange spesialkort. Du har Cech i mål, Bellerin som midtstopper faktisk, Team of the Season Ronaldo, 99 Ronaldo, Team of the Season Ben Arfa som jeg vet leverer masse bra spillere, rett og slett også Ibra på topp da. Ben Arfa bare sklir igjennom. Shit! Ronaldo kan. Eller ikke. Suarez. Nei! Skuddet! Wow! Luis Suarez. Altså, jeg vet ikke hva jeg drev med der, og så bare... Nei, nydelig, Suarez. Kom igjen. Få ballen vekk. Kom igjen, please. Ok, nå slipper vi unna med skrekken her, altså. Enn så lenge. Nei. Ok, nå prøver vi på å løpe første stolpe igjen. Vi ser om det funker. Jo! Det funket! What? Altså, den corner-taktikken der, er det andre eller tredje gang jeg scorer på den i denne serien her? Vi møter dette laget, som ser helt sinnssykt ut. Det er et... fullt La Liga-lag, med Ronaldo, Griezmann, Messi, Suarez, Neymar. Fint fra Torres til Suarez, til Modric. Modric, hva kan du finne på? Modric, det er fint. Torres! Det der er tidenes scoring. Det er så vakkert. Det er finesse, rett og slett. Torres bare med... brystkassa og inn. Det er herlig. 1-0 etter 2 minutter. Hæ? Dommer, du kan ikke være seriøs nå. Altså, hva var det der? Fra Griezmann? Suarez og finte Torres. Torres løper. Skår. Ja da! Se nå. Han tror at vi kommer til å spille her, men vi kommer til å spille Alaba.
Og så gjennom der. Og så Torres til. Åh, det er nesten 3-0. Kroos med innlegget. Ja, se. Oi, oi, oi. Ochoa. Oi, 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 oi. Left for dead. Åh, der skår han. 2-1. Åh, nei, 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 nei. Suarez. Don't even dare. Oi, oi, oi. Jeg som snakker om å ha kontroll, så setter han en stang ut. Suarez. Nei, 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 ja, ikke noe sånn. Fy søren, ass. Det er dodgy deflection igjen. Åh, jo da, der, der. Ikke noe Modric-kanon nå, men 2, nei, 3, 0, nei. 3-2, Modric, Alaba, til Suarez, til Ronaldo, til Modric. Modric, og Modric setter sin andre for kampen. Nå er det 4-2, nå, nå kan vi roe ned litt igjen. Ja, men vi sier oss veldig fornøyde med en 4-2-seier. Og da er vi i semifinalen allerede, og det er jette nice. Det er på 5 poeng. Modric med banens beste, og ja, very nice. Herregud, 1,89 lag. Han har striker Ronaldo, han har aldri riktig posisjon. Ronaldo. Ronaldo. Nei, nei, nei. Der kom den keepertabben vi ventet på. Til Suarez. Suarez, vi vet hva han kan. Åh, han kan også treffe stolpen til Luis. Please. Åh, please. Filippo Luis. Åh, det er et bra skudd. Det er faktisk et veldig bra skudd. Men Oblak redder den. Alaba. Åh, jeg styrte ikke Ronaldo. Jeg styrte ikke Ronaldo, han bare setter den inn selv. Det er sånn Ronaldo kan gjøre. Det er The Ronaldo-effekt. Neymar. Åh, det er jo helt åpent der, og så skårer han derifra. Nei! Griezmann. Over til James, og det er ingen som går på han. Altså, Ronaldo dytter meg vekk, og det er 3-1. Det skal han, altså. Han er dritgod til å forsvare seg med 3 forsvarsspillere. Åh, der, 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 der. Åh, så skårer jeg. Jeg sier det, og så skårer jeg. Det er herlig. Torres. 3-2. Jeg må seriøst begynne å tenke på at det står folk. Nei, nei, vet du hva? Vet du hva? Bare gå og legg deg, James. Altså, aldri i verden at han hadde fått det her med høyre. Det er bullshit. Wow, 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 wow. 5-2. Der tror jeg det er over. Åh, Busquets? Jeg trodde det var Ronaldo. Til Ronaldo. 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 Skudde. Oi, oi, oi! 3-5. Ok, det er ikke over. Det er ikke over. Det er ikke over. Jeg skal si det er ikke over. Til Varane. Varane. Inn til Modric. Modric kan skyte. Åh! 4-5. 4-5. 4-5. Nå skjer det. Corner. Jeg kjenner hjertet mitt. Det er helt sånn... Det er ikke bra, ass. Ok. Kan vi få til noen skudd? Laporte. Laporte! Med høyre! Nei! Hvordan er det mulig? For et mål og for et comeback! Nei, nei, nei. Det der er goal of the series, ass. Jeg kjenner pulsen her. Åh, der skårer han. Han har bare skåret noen skudd her. Det er det han kan. Til Bender. Til Ronaldo. Ronaldo! 6-6. Griezmann. Nei, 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 nei. Offside. Offside. Suarez. Åh, til Ronaldo. Til Ronaldo. Skudde. Åh, der er det 7-7. Der er det 7-7. Med en gang. Åh, takk. Takk. Safe hands. Åh, der er det straffekonk. Shit. Ok. Ikke, nå skal det ikke være noe sånt som sist, ass. Ok. Første straffe, litt venstre i midten. Åh, deilig. 1-0. Di Maria. Opp til venstre. Og så tar han i midten. Wow. Neymar. Ned til venstre. Åh, så redder han den med beina. Wow. Smalling. Åh, nydelig redning av Ochoa. Ochoa, the savior. Konoplyanka. I midten. Nei, og så går den tvallegger ut igjen, altså.
Oh, wow, wow. Beirin, Ocha. Suarez. Suarez. Åh, oh, der. Kan det være over? Seriøst. Ikke igjen, da. Griezmann. Mot. Åh, oh, så ryker jeg på straffer igjen, da. Andre episode på rad. Premium gullpakke, ok. Greit. Nå håper vi på 81 eller høyere. Please. Ja. Ah, Kabaya 80. Åh, åh. Yes, yes. Nei, nei. Hva var det jeg tenkte på? Yes. Lampard. Ingen poeng igjen. Tusen takk for at du så på denne episoden. Jeg fikk da 5 poeng. Jeg er ikke så skuffet fordi at det var en helt utrolig kamp, men litt skuffende at det var straffer igjen som avgjorde det. 3 poeng for kampen, nei, 3 poeng for draften, 2 poeng for kampene, og 0 poeng for pakkene. Noe som er helt utrolig. Andre gang på rad at jeg får 80 også. Som sagt, Strikeback eller Stians link ligger i beskrivelsen, som jeg har spilt mot denne episoden. Finn ut hvem som vant der. Og så legger jeg inn linken til alle de andre også. Så håper jeg at du liker videoen og abonnerer. Så ses vi neste gang. Ha det bra.